Den som har følt med på nyheten I dag har fått med sig at mange folkegrupper har møttes I Myanmars hovedstad under ledelse av Aung San Suu Kyi for fredsforhandlinger. I Myanmar skjer det veldig mye, og en som har besøkt Myanmar skal vi få høre fra nå. Tre år før Martine ble drept, så hadde vi, eller fram til tre år før Martine ble drept, så hadde vi en justisminister I Norge. Han heter Odd Einar Dørum. Han også utdannet sosionom. Han nå styremedlem I Worldwide International og har vært I Myanmar og vært med å plante mangrovetrær. Så vi veldig takknemlige for at også du vil være med og støtte prosjektet vårt, Odd Einar Dørum. Som, nei, må jeg bruke den? Jeg tror... La den ligge på bordet, for du skal bruke den til filmingen. Som norsk borger, for det det så det riktig det. Bortenfor mangrovetrærne at jeg har vært opptatt av vold I nære relasjoner. Og voldtekt som en del av det. Og jeg har et ganske militant forhold til temaet. Poenget at det som man vet om det må gjentas om igjen og om igjen og om igjen. Fordi alle juridiske systemer tungnemme. Og fordi fru Justitia tidligvis blind. Og alle de elementene som skal til for å gjøre noe med det, godt kommentert før jeg fikk ordet. Men det bare å si det sånn. En må holde på. Og når noen slitne, så må man finne noen andre. Og så må man klappe de slitne på kinnet, så kan de gå tilbake. Så bare for det. Jeg egentlig invitert dit, fordi jeg spontant traff deg. Og, eller vi traff hverandre. Og det riktig at jeg en av de som skjønte veldig sent I livet, valgte meg... Poenget med mangrovetrær. FN oppdaget det først I 2009, det 7 år siden. Mangrovetrærne en del av det vi kaller for blå skog. Det den skogen som vokser I saltvann. Og jeg skal ikke gå inn på alle deler av den. Og det riktig som det sagt her at den binder veldig mye mer CO2 enn mye annet enn renskog. Men den også svært, svært viktig fordi den binder jord. Så hvis du brenner ned mangroveskogen, som jo skjer I Myanmar, man brenner det, kan jo gjøre det opp til 5-6 ganger, da treet ferdig, for å lage trekull, og det kjøper kineserne. Og det som Arne Fjørtoft og andre har vært med på, å snu den sirkelen, slik at man lærer seg til å plante trær. De som planter trær kan være mennesker, slik som det sagt her, kvinner. Og vi I en del av verden hvor, hvis man kan regne om I dollar, inntekten per dag 1-2 dollar. Kan bare 8-16 kroner. Slik at det det skal det gjøres mye litt som skaper stor skade. Det kan gjøres mye I smått som skaper stor glede. Og noe av det også den kunnskapen som formidles ved at folk skjønner hvor fruktbare trærne Altså, du kan høste mye av trærne for å bruke det uttrykket. Og du kan gjøre veldig mye med trærne hvis du først har kunnskap. Så Worldview driver jo også og støtter opp under skoler I området. Jeg har selv vært på en slik skole og delt ut en solcellelyspære, slik at unger I trehytter hvor det ikke lys, kan slå på den for å lese når det mørkt. Og det et av de stedene på jord hvor du ikke diskuterer motivasjon. Når du kommer I et klasserom som jeg har gjort I mitt liv I Gaza, I Hyderabad I India, og nær den bengalske bukt, så trenger du ikke å spørre hvorfor folk sitter der. Folk sitter der, og de vet hvorfor de sitter der. De sitter her for at de skal lære noe mer enn det foreldrene hadde, og de har en stor drøm om å kunne noe. Og jeg skal slutte dette innlegget med en jente som jeg traff I Hyderabad. Hun var 10 år. Hun snakket på et språk jeg ikke forstod. Der var Stortingets utdannings- og forskningskomité. Og hun så på oss, reiste seg og sa, oversatt til engelsk, at her skal jeg lære mer enn det dere noen gang har drømt om å lære. Satt hun seg. Jeg skal ikke si noe mer enn hovedpoenget I arrangementet, at det den energien som jo finnes, og som kan frigjøres. Og det å plante disse trærne I parken med navnet Thor Heyerdahl gir mening. Den gir mening for mange enkeltmennesker, den gir mening for kvinner, den gir mening for kloden, den gir kort sagt mening for alt. Og så jeg helt med at vi å belyse menneskers kår I dette sammenheng, også kvinners kår I et land langt borte, så kan dere sikkert også gjøre en kobling som gjør at Martine-saken ikke går I glemsen. Så jeg som et vittne. Jeg har vært på stedet. Jeg har sett. Jeg har lært. Og du blir veldig inspirert av det. Arne Fjørtoft som driver det har jo en vidunderlig evne til å mobilisere alle. Han var jo persona non grata I Myanmar til 2012. Så har han knyttet kontakt med det som finnes av frivillige organisasjoner I Myanmar, eller vært med på å bygge dem opp. Knyttet kontakt med fagfolk.
Og I dette tilfellet hvor denne parken så ligger også Parteinuniversitetet, som jo eier området. Så det bygd ganske sterke lokale allianser med lokale myndigheter, lokale fagfolk, frivillige, lokale beboere. Og alle som har vært I nærheten vet at buddhistpresten I området liker tiltaket som det suser etter. Så her det mye godt som dere kan være med på å støtte opp en, og samtidig fremme egen sak. Og jeg håper at dere, sånn som det gitt uttrykk for her, ikke mister motet. Det må man aldri gjøre. Jeg har et livsmotto, det lyder slik. Ingenting umulig, men noe tar skrekkelig lang tid.